hvordan synes du om den matchen da, Steffen? Ja, det ikke så moro når det går den veien, men i det hele tatt oppholdet i Las Vegas og få den VM-kampen var jo min store drøm, og til det der skjedde så var det ganske moro. Jaha. Det er jo blitt sånn nå at sport er en av de viktigste underholdningsprogrammer som er på TV. Jeg tenker da særlig på fotball og tennis og din egen sportsgren, boksning. Er Steffen Tangstad like mye en artist som en idrettsmann? Jeg tror i dag at vi er begge deler, og vi fremfører vår jobb fremfor et publikum, og jeg ville jo aldri ha møtt Michael Spinks i en bakgate for at vi hadde noe spesielt uoppgjort oss imellom, og vi kjemper jo om en titel, og publikum kommer å se på og betale for dette, så jeg ser på meg derfor som en artist også, ja. Hva gjør du når du slapper av? Ligger og bokser i søvn, eller? Nei, da koser jeg meg hjemme sammen med Kari, min samboer, og min lille sønn, ja. Truls. Og ja. Stort sett holder meg inndørs og leker med han. Han er nå 6 måneder gammel, og vi har det bare bra sammen der. Ja, det er koselig. Men hvorfor får ikke vi lov til å se deg bokse på norsk TV? Er dere så mye verre enn detektimen? Nei, det tror ikke jeg da. Det er jo en slags holdning de har i NRK imot boksing, og det får man jo bare respektere. Og det er klart at jeg kan jo si det sånn at det er jo mange innslag i NRK som er mye kraftigere kost enn boksing. Vi er jo tross alt tilsluttet et forbund, nemlig Norges idrettsforbund, og er på lik linje med alle andre idretter, og bør derfor også vises, selvfølgelig. Men du svarer meg nå helt oppriktig. Gjør ikke veldig vondt å få et slag midt i trynet? Jo, det er klart at når et slag går rett inn og treffer godt, så kjenner man det. Men man er jo... Man er jo varm. Og i kampens hete så kjenner man ikke slaget så mye egentlig. Men det er ikke så mange slag som går inn som man tror. For går et slag inn, så går man ned. Det så vi jo nå akkurat. Den satt. Når skal du bokse eller gjøre en stor match igjen? Nei, det vet jeg ikke enda. Nå mistet jeg jo EM-titteren da. EBU tok fra meg EM-titteren nå her for noen dager siden. Og jeg skulle jo ha forsvart titteren nå. Tidsfristen er jo 6 måneder fra man vinner til man må forsvare. Og det rakk jeg ikke på grunn av den VM-kampen. Men jeg bryr meg egentlig ikke så veldig mye om den EM-titteren. Men hvis jeg skal fortsette, så håper jeg på å klare å kvalifisere meg til en VM-kamp igjen. Og det er i tilfelle neste, eller drømmen igjen. Men det, jeg har ikke begynt å drømme enda. Ok, det. Du har en Truls foreløpig. Jeg drømmer om Truls foreløpig. Ja, det er godt. Men du, som du kanskje vet, så kaller jeg alle gjestene mine her for musikalske venner. Så for å få deg inn i den kategorien der, så må du synge et eller annet med meg, altså. Nei. Jo, det må du. Nei, eneste jeg synger er for sønnen min om kvelden. Ja. Og han er foreløpig ikke veldig kritisk. Han sover godt. Ja, han sovner det tredje verset. 3 runder med sønnen. Ja. Men du, ja nei, du må bli med. Nå er jeg treneren din, hva? Og så følger du meg, ok? Da må du vise meg ordentlig, eller? Ja, så får vi med Pitt Knudsen på dette her. Jo, da kom, bli med da her. Nå er jeg treneren. Skal du bare synge en C? Og det er... Bravo. Skal vi trene litt først? Må bli litt varm i trøya. Ja, det gjør det. Du er ikke nervøs, vel? Gjør ikke vondt dette? Åh, jeg skal ikke si det. Ja, er du klar da? Nei, jeg har jo ikke... Du bare sier... Hver gang jeg peker på deg, så sier du A. Må ikke synge uten noen, altså. Jeg prøver en gang til da. Ja. Nå begynner jeg her, dere. Om du først har takt og toner, kan du alt
alltid slå deg frem. Selv en samba kan du klone. Gi et trøkksett i og klem. Du må bare telle riktig. Ikke trøkk på 1 og 3. Og hva enn du nå forsøker, la deg ikke telle ned. Det er kul å skjønne om man bare vet å bruke kroppen riktig. Börja forsiktig. Hånd på balansen när du trimmer rytmesansen. Det är viktigt, utrolig viktig. Så slutter vi på volymen. Fyll når lungen är totalt. Og ikke slampe inn på stek. Han vel et kokkert. Nu er du ved målet. Du er alt vi venter på. Vis oss hva du makter. Hva du står og faller på. Da, ba, da, ba. Så er det rett ut til dopingstesten, altså.